et sted å anlegge julegave. Og i leit etter noe å putte inn i kassettspilleren, så fant jeg en Elton John-kassett. Så det begynner jo der. I 2004 spilte han sin første konsert. Nå har Elton John-imitator Kjetil Grodås spilt 1364 live-opptredener. Den 6. november skal han spille på scenen i Volda, med et seksmannsband i ryggen. Hva jeg gleder meg mest til? Jeg gleder meg alltid til å gjøre konsert, men det er jo det er litt sånn på heimbane egentlig, og så er det en utrolig arena, dette der. Konserten skjer i samband med den offisielle åpningen av Volda Campus Sparebank 1 Arena. Inntektene går til Volda Håndball og KFUM Volda. Grodås sier selv at han aldri ble spurt om å holde konserten, men at han ble utfordret av en kamerat. Han kommenterte på en Facebook-side eller noe sånt, der han tagget meg og sa det at han utfordret meg. Hvis jeg gjorde Elton John-konsert der, så skulle han være Lempis. Da tenkte jeg meg at det er jaggu greit. Han skal få være Lempis. Jeg skal gjøre konsert i Volda Campus. Sånn var det.